vet hvor vi kan dra. Vi kan dra til Avalor. Hva? Avalor? Det er så langt unna. Og vi må besøke et kongerike vi kan handle med. Jeg har nettopp lest en masse om det, og Avalor er det perfekte sted for alle. Vil dere oppleve noe nytt? Jeg har et forslag, så følg med og lytt. Vet om et sted vi kan dra til i år. La meg fortelle om Avalor. Markedsplassen er flott og skjær. Vi kan handle alt mulig der. Det finnes spennende ting å se, som de berømte ruinene. Og ta med delfinene. Dra av sted nå, ja, så fort vi kan. Kom, bli med nå, til et helt nytt land. Vi setter kurs mot en ukjent strand. Sjøreisen går ut til et helt nytt land. Et eventyr det kan bli. Og bra for kongeriket. Så lenge vi kan handle, er jeg fornøyd. Vi tar den kongelige gallion. Vi krysser havet, jeg setter seil. Mitt oppdrag skal ei slå feil. En tapp prinsesse kan bli min venn. Må avslutte historien og gjøre henne fri igjen. Dra av sted nå, ja, så fort vi kan. Kom, bli med nå. Et helt nytt land. Kan handle troner til alle mann. Sjøreisen går ut til et helt nytt land. Et helt nytt land. Mens vi seiler på bølgen blå, er det mye jeg lurer på. Befri prinsessen på egen hånd. En fart så sann som det går an. Ut til et helt.